Her er en video om hvordan du kan lage puslespill og dele dem med andre puslespill på nett. Hvis du går til naturfagtest.com og ruller til nederst på siden, så finner du en del puslespill der som er laget av bilder av fossiler. Når du går inn der, så kan du velge antall brikker. Så prøve 8. Ok. Og hvis du tar musepekeren over til bildet der oppe, så ser du hvordan det skal bli til slutt. Jeg kan prøve å pusle denne fuglen. Da blir det jo full jubel når du klarer det. Hvis du vil lage ditt eget puslespill, så kan du trykke på det her. Og så hente opp en fil fra datamaskinen. Bruke det som utgangspunkt for puslespillet ditt. Eller du kan lage et helt eget puslespill som du kan dele med andre. Og da må du gå på det nederste her. Visit our homepage. Når du kommer dit og ruller litt grann ned, så står det Create a puzzle and share it with your friends, with friends and family. Når du trykker der, så står det opp, står det øverst Enter the URL, web address, of a JPEG photo. Da bør du jo velge et bilde som du har rettigheter til for å lage puslespillet. Det skal jeg ikke gjøre, jeg skal gå på Google bildesøk. Søk etter toppdykker, som er en fugl som finnes i Norge. Vi ruller litt ned her, så finner vi et fint bilde der av en toppdykker. Så hvis du høyreklikker opp på bildet der og tar kopier bildeadressen, så vil bildeadressen være på utklippstavla. Når du går tilbake til Create puzzle der, så kan du lime den adressen inn. Så da står adressen her. Hvis du nå trykker på Create the Jigsaw Puzzle, så får du opp en adresse her som du kan gå til for å pusle med det bildet. Så jeg trykker på Try it der. Så velger jeg 10 brikker, og så prøver jeg å pusle den her toppdykkeren og babyen hans. Eller hennes. Lukker det der, så kommer vi tilbake til hit, og den adressen som står her, http, bit.ly, 32 og så videre, det er den adressen som er adressen til puslespillet. Så hvis jeg nå høyreklikker der og trykker gå til, så vil akkurat det samme skje, den åpner opp toppdykkerbildet. Om du ser. Men den adressen som er her, den kan du da dele med andre, for eksempel på Facebook eller andre plattformer, eller en blogg hvis du har det. Eller putte inn i en PowerPoint for å koble direkte opp. Så det var det jeg hadde tenkt å si om det her nå. Takk for oppmerksomheten.